dag så har vi faktisk koda litt grann. Vi har vært inne på datamaskinen og koda sånn at ting kan gjøre det vi vil. Først starter vi med noe enkelt, noe som å kode en lysbærer til å få den til å fungere. Og så, så gikk vi videre og så lagde vi en bryder så den kunne, som vi kunne skru av på denne lyspæra da. Så senere så har vi begynt på denne bilen her. Vi skal prøve å kode en sånn robotbil til å kjøre litt rundt, og så at den skal stoppe hvis vi skal inn en vegg. Det blir gøy egentlig. Åh, det er ganske vanskelig. I dag så har jeg holdt på med å programmere en liten robot slik at den skal unngå å kjøre inn i ting, objekter, vegger, og prøve å kjøre rundt det da, og det er ganske vanskelig. Den kan kjøre i sirkler nå. Jeg har ikke kommet så langt. Nei. Men vi prøver. Vi får hjelp og sånt. Det er gøy da. Så den terrinsensor foran her, sånn, og så vil han kjøre mot en vegg, og så vil han stoppe, og så vil han snu, fordi da vil han jo selvfølgelig ikke krasje. Jeg synes det var svært interessant. Det var spennende, så det var deilig å ikke gjøre det vanlig mer på skolen. Kanskje det. Det var jo... Det var jo gøy da. Jeg vet ikke om det blir litt for mye i lengden da, for... Ja, det er vondt i hodet. Nei. Fordi det er ikke i min gade. Jeg vil si at det er for folk som er faktisk litt tekniske og... kan noe av dette. Jeg kan ikke en dritt om det. Så det var ikke så gøy for meg da. Ja, jeg vet ikke helt det, men kanskje hvis jeg hadde gjort litt mer, kunne vært interessant. Det har vært gøyere enn det vi gjorde på vanlig skole, så litt deilig å koble litt av med det her, med, i stedet for å jobbe med vanlig skole på slutten.